Vi kjenner de fra I kveld med Ylvis. De noen av Norges morsomste menn. Ta godt imot Bård og Vegard Ylvisåker! Jeg liker det. Liker det? Jeg liker det. Han har så øvd. Ja, det noen som øvd litt. Jeg øvd litt grann nå. Øvd ordentlig. Ja. Det godt å ha dere her. Tusen takk. Godt å ha dere her. Du, TV2-programmet Norges Beste, de kåret nettopp landets morsomste komikere, og der kommer dere på 3. plass, rett bak gigantene Rolf Wesenlund og Trond Kirkevåg. Noe som vil si at folket har bestemt at dere de morsomste nålevende menneskene I Norge. Hva tenker dere om det? Ja, det jo... hva skal man si om det da? Ja, altså først og fremst så må man jo si at det jo veldig smigrende og sånt, så det veldig, veldig kjekt. Det føles feil. Men... ja, men sånn som for eksempel Harald Eia, Bård Tufte, de var ikke blant topp 10 en gang, så jeg tenker at et eller annet sted det noe med sånn teknologien som har gått feil der. Men det jo en publikumspris, og det jo de eneste prisene som har noe å si, så det jo vi jo glade for. Ja. Det må vi si. Før vi skuer litt fremover, så vi må snakke litt om Reven, vi må snakke litt om The Fox, for den går jo fremdeles sin seiersgang rundt omkring I verden, og dere har tatt imot priser for han I Los Angeles, New York, I Hong Kong. Kan dere si noe om hva som har vært det kuleste med den reisen med The Fox? Det jo Asia, altså når du nevner Hong Kong, alt som I Asia jo det kuleste, for man skjønner jo ingenting. Det et helt kontinent. Man på motsatt side av jordkloden, og da man helt I motfaser. Så det som betyr bra her, det betyr ikke så bra der. For eksempel her I Norge skal ikke man rape, man skal ikke pumpe. Det skal man I Asia. Sant? Det bra. Og når du snakket om Hong Kong, da var det en sånn kinesisk dame som kom bort til oss og spurte sånn, This song, The Fox, is it also in your country a divine song? Divine music. Divine music. Hellig. Ja, det som hellig. Så, nei. I Norge det mer sånn, ok, hold kjeft. Men der var det tydeligvis sånn egen sånn, derfor hadde jeg truffet I Kina, for det var sånn holy music, og der var det liksom... Og ring, ding, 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 Men hva driver dere på med nå? Ja, hva gjør vi på nå? Nå har vi, det jo en stund siden vi hadde I kveld med Ylvis sist, og vi har egentlig begynt å prøve å finne på nye ting da. Vi har litt lyst til det, og så foreløpig det det vi holder på med. Har lyst til å prøve å lage et nytt konsept, og har lyst til å... Det skal liksom... Vi har ikke funnet ut helt hva det ennå, men at det noe sånn humor-musikk-ting, og at... og ikke talkshow. Nei, ikke talkshow. Ok, så det blir ikke noe mer I kveld med Ylvis? Det altså, aldri si aldri, men vi håper ikke det. Hvis det jo galt å si. Stian, talkshow ikke... Nei, det veldig... Nei. Veldig... det bare nå? 2012. Veldig dårlig timing å komme inn I det på, men... Nei, det jo forskjellen. Altså, vi lagde jo et talkshow på kødd, sant? Og det skulle jo være et talkshow på kødd, og så hadde det på en måte blitt et talkshow. I begynnelsen så var det sånn at vi prøvde å booke gjester, og sa alle, nei, du dum, vi vil ikke komme til deg. Men nå begynte jo folk å ringe til oss fordi de ville på et talkshow, og da... Tar du hardt I? Nei, ja, men det har liksom blitt det vi prøvde å kødde med. Altså, vi hadde jo bare et talkshow fordi vi hadde lyst til å lage musikkvideoer, og så måtte vi... Du kan ikke lage 13 musikkvideoer, så du må stappe inn noe snakking innimellom. Vi har jo aldri vært spesielt flinke til intervjuene. Kjempedårlig. Selv om det var du som var primus motor, så må jeg jo si det. Ja, nei... Du var ikke så flink. Nei, jeg var ikke... Overhodet ikke. Ja, der klapper du. Kan du klappe? Det var en sånn, jeg kjenner meg igjen. Tror du det så lett? Masse kamera og plass. Ja, men vi liker å snakke med folk, sant? Nå har vi en god tone her, men vi er kanskje ikke sånn som liker å spørre om de tingene som man kanskje bør spørre om på et talkshow. Sånn, så hvordan går det? Jeg vil jo at du har det bra, men jeg vil bare ikke høre om det. Det liksom ja eller nei. Har du bare ja, greit. Dette kjenner jeg litt igjen I, for dere når dere preker med hverandre, for jeg har overhørt det et par ganger, og det veldig lite sånn, hvordan går det hjemme, fin på frisyren I dag? Det veldig sånn teknisk prat hele veien. Ja. Altså, det jo... overhører når vi snakker. Ja, gjør det. Nei, men det jo helt riktig.
Ja. Vi snakker ikke om mellommenneskelige ting. Jeg vet veldig lite om Vegard. Men jeg vet mye om nettverket hans, og det Ja. Det ligger jo mye følelser i nettverk, tenker jeg. Som? Nei, altså det sier mye om deg som person. Hvis du har dårlig dekning hjemme, så tenker jeg, da får jeg litt sånn vondt av deg. Så tenker jeg liksom, Gud, hvorfor har ikke du dekning på badet, liksom? Hva kan vi gjøre? Hva kan vi gjøre i fellesskap? Ja, sånn. Da setter vi oss ned og så finner vi ut, skal du ha en router, en bedre router, skal du ha 5G, skal du ha et aksesspunkt kanskje? Ja. Og på den måten sier du jeg bryr meg om deg. Ja. Ja. Jeg ser deg. Men det Jeg skjønner jo faen ikke de konene våre. Jeg ser deg. Jeg ser deg. Jeg ser Det deg. er godt å vite. Det er godt å vite. Hvordan er nettverket ditt? Du, det er si sånn, det er ganske god dekning. Det er det. Ja. Ganske dekning. Suksess! Ja. Sliter ikke. Veldig, nå kommer liksom litt inn i jargongen her. Likte jeg. Ja, ok, greit. Men det ligger jo mye følelser i en god gave. Og Bård, du har nettopp bursdag. Tusen takk. Du, det har det, Du har tatt med en gave til Bård. Ja, Ja, den har ikke jeg fått. Nei, for jeg har snakket mye om den. Jeg var så stolt fordi at jeg kjøpte gave den 24. februar. Han har bursdag den 21. mars. Og det er ganske bra planlegging, Det er jo tenker jeg. hel måned for han. Ja, og det var fra Australia. Den skulle sendes med flypost, sant? Og det skal jo gå kjapt. Og så den 21. mars så var han jo ikke kommet til landet. Da sto det at han hadde reist fra Sydney. Og i Australia så Er det en fyr? Ja, det er en fyr. Bruce! Det er Russell Crowe! Nei, men og postvesenet i Australia sa at nei, den er på flyet. Og altså, nå, jeg er utdannet pilot, men du trenger ikke være det for å skjønne at de... Ja. Hva snek Ja, jeg snek han inn. Legg han der. Ja da, kommersielt og... Nei, men du trenger jo ikke være der for å skjønne at flyet har ikke fløyet i 31 dager. Liksom. Nei, det går jo tomt rimelig fort der. Så, men plutselig så kom han til verden, og jeg har tatt han med her i dag. Han er kommet nå? Ja, han er kommet. Det kommer Det er til den lengste verden. forklaringen på en bursdagsgave noensinne jeg har gjort. Men, Ja, den kunne vært enda lenger. Ok. Ja. men få se gaven. Ja, dette her er jo en gave som jeg litt... Så liten! Ja. Så mye snakk. Ja, han har kilt seg oppe i lasterommet på flyet. Han var så liten. Nei, dette er jo en gave som jeg vet ikke... Jeg vet ikke, jeg bare. Skal jeg åpne den nå? Ja, må åpne den nå. selvfølgelig. Man legger jo veldig opp til det. Nei, fordi at Bård er jo, vi er litt forskjellige. Jeg liker mimmer som sa. Bård er ikke så veldig i Memory Lane, og den er jo kjøpt i Memory Lane 1. Nei, du helvete. Fortell om hva det er for noe. Dette er jo et spill. Jeg husker nesten ingenting annet enn melodien. Nei, det er ikke den. Det var Er det sånn det var? Nei, prøv å huske den før du skrur den på, da. Prøv å huske melodien. Ok. Ja, faen. Jeg får jo begynnelsen, da. Ja! Dette her Ja, jeg skal sette på. Dette er et spill som Det var det første dataspillet som Bård fikk. Og det er et veldig maskulint spill. Det heter Nursery. Det handler om å ta vare på folk, Ja. fordi man bryr seg. Ja. Uavhengig av nettverk, så tar du vare på dem. Ja. Det lærte han gjennom Og en Hva LCD-skjerm. sier du til Vegard da? Tusen takk, Ja, Vegard. Du må nesten spille melodien. Ja. Hvordan gjør jeg? Nå må vi være stille, så må vi ta mikken ned til. Du må synge melodien. Ok. 1983. Ja, det var gøy. Ja. Vi bergensere har jo en tendens til å klusse oss sammen i Oslo. Og vi har jo kontorer i samme lokale. Har vi det? Ja. Jeg ser på dere hele tiden. I hvert fall. Men min pult den er veldig sånn vanlig. Jeg har en Mac der og noen bøker. Og sånt, mens dere kontor, altså, det ser ut som et lekeland. Det ser helt sykt der. Det er instrument, ja, det er et lekeland. Det er oppblåsbare badebasseng og instrumenter og alt mulig. Og jeg går av og til inn der når dere ikke er der. Og så fant jeg to ting som jeg ikke skjønte driten ut av hva var.
Og det var denne her. Som ser ut som en PlayStation-kontroll på anabole steroider. Jeg vet ikke hva er det der for noe? Dette er det siste jeg har kjøpt. Og nå kan jeg jo skrive det på skatten, for nå bruker jeg det i jobbsammenheng på en måte. Nå kan. Dette her er en slags saksofon, men det heter en aerofon. Ja. Og den er koblet til og alt. Det er proft. Denne er en slags saksofon. Er det lyd i den nå? Jeg håper det. Elektrisk som er... Det var ikke den lyden jeg forventet skulle komme ut av. Men... Nei, men hva forventer du? Det er kanskje litt mer sånn... Ja, er ikke det veldig gøy? Også dette her. Ja. Dette er også en sånn mutert gitar på en eller annen måte. Det er bare et sekstall, Ja, som du ser. Dette er en Omnicord, eller en videreutvikling av en Omnicord, en Suzuki Omnicord. Ingen som trenger ikke å Den er på spesifisere. lyd, den også. I mellomtiden kan jeg dra denne her. Ja. Altså, nå har jeg lyst på en sånn. Ja, sett det Ja, her! jeg har lyst på en sånn nå. Altså, denne her... Er den like gøy? Denne her? Ja, like gøy? Nei, det kan du ikke si. Han er ikke like bra. Men kjør på, kjør. Jeg synes han er gøy, altså. Den er mer sånn... Så... Jeg synes han er gøy! Så du kan jo... Og du kan... Han er mer sånn Disney-aktig. Ja, det er disse. Men er dere såpass dreven at kan vi spørre noe? Ja. Kan vi spørre noe forslag fra publikum? Du kan sikkert Altså, spørre. ønskesanger? Det var 2 spørsmål. Er dere dreven, og kan vi spørre om? Det første, nei. Andre, selvfølgelig. Ok. Dette er jo en saksofon, og jeg er ikke så støt på saksofon, selv om denne er blitt elektrisk, så er jo ikke jeg blitt. Men kjør på. OK. Det der... Det var Can't Stop the Feeling med Justin Timberlake. Timberlake. Det blir nok dessverre den. Ok, jeg tar et lite forspill. Nå er det litt sånn kødden, men det er jo et potensiell sånn... Det er jo potensiell måte å pensjonere seg på dette. Ja, du er helt... Det er danskebåten 5 år, jeg lover. Kødd en gang, liksom. Det er Du trenger ikke noe mer enn dette, liksom. Kan jeg få slenge en siste? Ja? Når jeg hørte den her panfløytelyden, så tenkte jeg Kill Bill, den... Og Lonely Shepherd. Ja, yes, yes. Lonely Shepherd! Det er jo han selv, det er strategien. Ja. Ok. Ok, greit. Ok. Det er sann glede av dere på besøk her, folkens. Gi en stor applaus til Bård og Vegard Ylvisåker!